jeg skal vise litt spleising av tau. Og da det jo både nakkeline og ankertau og sliptau som vi kan spleise. Tynneste tauet er jo nakkelina. Så det en spleisenål som ser sånn her ut, som vi bruker for å få det til. Jeg skal vise prinsippene for det. Det å bestemme størrelsen på lykka, og stikke nåla gjennom, og tauet gjennom. Bestemme størrelsen på lykka. Og så og den andre enden gjennom. Og da har jeg lykka. Og så vil jeg skjule enden der, inn i tauet. Litt sånn prakk når det lite, eller lite tau. Det heter ikke lite tau, det heter tynt tau. Og stor nål. Men det som fordelen med denne nåla her, det at den kan brukes til tau i alle tykkelser. For den spiss frem selvfølgelig, og så går den tykkere opp hit. Så den kan brukes til veldig mye forskjellige tautykkelser. Sånn. Får jeg enden inn i. Og da jeg strammer sånn nå, så tauet skjult i her, og likadan så vil når jeg drar i tauet så vil tauet stramme seg rundt enden som ligger inne i her og som gjør at den dess mer den strammer, dess fastere vil knuten bli. Når vi skal spleise ankertau da har jeg tauet sånn som det her. Det veldig lurt å smelte enden med en lighter eller et lys eller annet som gjør at du kan få vekk alle de tau små trådendene, men få den litt sånn fast i enden. Likker den her, bestemme størrelsen på lykka, og så stikker jeg på en måte gjennom tauet der, slik at det ikke det det naturlige, og så det ikke splitter opp alle de små trådene her. Stikk tauet gjennom, drar ut nåla, bestemme størrelsen på lykka. Og så må jeg ha tre andre enden gjennom den her. Det samme, stikke nåla gjennom. Motsatt ende, rekker gjennom der, drar ut nåla. Da har jeg lykka ferdig, og så det å skjule enden inn i tauet. Holde fast enden, slik at når jeg tar ut nåla så, og strammer tauet her, så forsvinner hele den her inn i tauet. Da har jeg lykka. Jeg skal, og det vil jeg gjøre likadan i andre enden. Jeg skal vise en teknikk til, og det hvis jeg har et langt tau som jeg ikke får tak i andre enden på. Eller det står fast, som gjør at jeg har bare en ende å spleise med. Da gjør jeg sånn som det her. Da stikker jeg, bestemmer tykkelsen, eller størrelsen på lykka igjen. Stikk enden gjennom. Sånn. Og i stedet for da å tre motsatt enda av tauet gjennom, så fortsetter jeg med den her. Og da stikker jeg nåla inn her, inn i begge, gjennom begge, sånn. Der. Sånn. Og da låser den tauenden her, tauet og lykka, så den låst. Men da må jeg
viktig da at du får gjemt den her inni tauet igjen, slik at når det tauet strammes, når det strammes, så vil den snurpe seg over tauet her og holde den her fast. Dess mer man drar i tauet, dess mer vil det her stramme seg over det som skjult inni. Stikker den inn igjen. Så det den andre måten å gjøre det på. Vi foretrekker jo den andre, for da får vi en finere knute. Men det her er altså måten å gjøre det på, som en alternativ måten å gjøre det på. Vi ser den andre enden. Den ble sånn. Og der hvor vi brukte, hvor vi spleiser bare med en ende, ble sånn. Så har vi nakkelina. Som sånn.